men det er til mig, der bliver mere. Ja, ja, det er godt. Er det med, jo. Man er ikke gammel, jeg spiller mor på ingenting. Hva har du sett? Det er han der å være sammen på den der kjendisferden, men da er det sånn resten av mor. Nei, det er ja, nei, men altså, det er bare med mønnen. Som var med det. Det er hvem du tenkte på da? Det er jo han der. Han Der, ja, og nå går det inn og støtter. Gå inn og støtter. Ja. Du må være litt grann aktiv. Der kan jeg få noe hjelp til deg, eller? Ja, takk. Kom igjen.
der må vi, der må vi prøve å dele det ut. Men